stand up. Please stand up. Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble! Helt sykt. Nå kan vi feire for andre gang, og dette her er jo, se rundt deg, dette er helt enormt. Det er jo helt metall, det er stort flask ut av flasker, alle sammen rundt laget, det er helt, helt utrolig. Slutt å kampe på det? Nei, det er en nervøs litt, jeg synes vi starter litt nervøst. Det er som det er, det er en tøff match, vi vet at alt står på oss, så det er vanskelig å spille. Det driter vi nå. Det driter vi nå, nå er det fest, nå skal vi kose oss, dette er helt vanvittig. Gratulerer. Takk, takk. Gratulerer! Takk! Takk, takk! God følelse! Ja, utrolig. Vi har hatt den følelsen her to ganger nå, så det er ikke mange andre som har hatt, men det er deilig. Ja. Utrolig deilig. Endelig etter metall. Ja, det er jo... Hver som hadde trodd det her, det er bare vi spillerne, tenker jeg, som hadde trodd det her, så... Hva trodde du dette her før sesongen? Ja, vi har hatt trua, men serigull er kanskje litt drøyt, men vi har i hvert fall trua på at vi fikk en bra plassering, og... Hele laget er helt utrolig. Vi har gjort det så jævlig. Unnskyld, mamma. Men vi har gjort det veldig bra. Og vi fortjener hele gjengen, rett og slett. Det er helt utrolig. Grattis. Tusen takk. Start of the year, I don't think, you know, the expectations of this team, but not knowing who was coming in, weren't as high as we thought they should be. And I think we made it clear coming in that we were here to get first. And, you know, along the way, a lot of guys started believing. And, you know, I like to think that we helped it along, but... We got to give credit for everybody in that dressing room. We got a hell of a team. So we got a second season coming up. We're going to enjoy it tonight, but Frigg, is it ever awesome. Congratulations. Nice nice feeling. Yeah, it's a great feeling. You know, these guys, how long has Johnny played for? You know, Grandpa Nielsen, he's played forever, and he deserves this, you know. This is for him, and, you know, it's a stepping stone for us. Both of them going to stay. It's a stepping stone for us because we got the playoffs coming up, and that's what we came here for. So we're looking forward to it. Congratulations. Thanks. Leilig! Kake, gratis. Takk skal du ha. Dritgod kake forresten. Det er det som står i hyperen at var god kake. Nei, jeg er jævlig der å vinne. Dritfett. Var du nervøs på slutten, eller? Ja, jeg var jævlig nervøs hele dag, ja. Det var bra å jobbe litt, så kunne jeg sette liksom, nærmere litt i sjakk. Så gikk det bra til slutt? Gikk bra til slutt, da. Gratulerer. Takk skal du ha. Men det er alltid litt ekstra spenning, mye folk og bra trøkk, så det var morsomt å vinne i dag. Fullt på tribunen, hvordan er det? Det er deilig, veldig deilig å spille for fullsatt av Skral. Bra, bra maske. Superbarba! Superbarba! Ja, det er stor!
stort. Den største hjerten på. Forferdelig. Blir sent på jobbmorgen. Lite produktiv dag. Som vanlig. Det er det største jeg har vært med på etter NM-gullet i 2002.